jeg står oppå baken et sunt knekkebrød. Før jeg gjør yoga og planter over frø, sender barna på skolen, så drar jeg i vei til kontoret, konferanse eller tur til Dubai. Herregud for et mas, jeg har ikke tid. Jeg jobber som sjef og drar unger på si. Jeg må blogge og trene og øve på sang. Jeg må imponere alle andre hele dagen lang. Som supermor må jo alt gjøre selv, som baking og sy, English homework as well. Jeg klarer ikke livet som supermor. Har du vurdert å starte hjemmekontor? Det et smart trekk, et kjempesmart trekk. Det eget hjemmekontor, jeg får med deg alt, det genialt. Hjemmes kontor litt supermor. God morgen, fru Olsen. Nei, hei, sann, fru Li. Jeg har noen papirer om du har litt tid til å se over tallene fra forrige kvartal. Ja, les opp, du, så står jeg her og øver på sin ball. Nå må jeg skaffe meg agentur, men først må jeg gå på toalettet en tur. Nei, hvem nå du som sitter på dass? Jeg Per, og jeg må gjøre regnskapet en plass. Hei, unge, har soledagen vært bra? Ja, mamma, det var det. Mamma, vet du hva? Vi lærte om hvordan øyet kan se. Og nå skal vi på stua på korpset ved tre. I stua har hår tatt over kontroll. På kjøkkenet står fra Japan med masse, masse yen. Vi kjøper opp din business og jobber på spleng. Vi skal innføre japansk samlebåndsånd. Så styrer vi ditt hjemmekontor med en hånd. Hei! Thank you.